hjertelig takk for offeret, og takk for at dere med oss. Vi gjør det her mulig. Ja, takk Jesus. Vi har fått tro av Gud. Jeg føler det sånn at vi har fått tro av Gud til å få så fri hit, og det kan hende at det kan ta litt løs det her, at kanskje vi kan få flere andre. Men hun så fritt i hjertebarnet vårt. Så tusen takk for gaven, og det skal bli til velsignelse for Norsjøen. Ja. Amen. Vær så god, søster. Tusen hjertelig. Jeg får helt vondt i kjeven. Jeg smiler så mye. Det er så godt å bare være her. Og det, når det, musikken og alt dette mangfoldet som er i Guds forsamling er bare så enormt. Jeg tenkte jeg skulle liksom tøffe meg opp litt i dag, da. Jeg var en gang sånn biker babe, som de kaller. Jeg var eksosrype da, på gammel norsk. Så jeg har liksom noe i det innimellom at jeg tenker at jeg tror fortsatt at jeg er 16. Og, men ja, i dag er alt lov, så da tenkte jeg skulle freshe meg opp litt. Da. Så, neida, det var mye tørrprat. Tørre predikanter. Det var så herlig å være sammen i går, for dere som var her sammen med oss. Det var så utrolig spesielt å se denne forventningen til Jesus. Og det å se folk komme med en sånn forventning, det er noe med det der med å være... jeg merket det var flere her som var forberedt. Og det har noe med det når du kommer til et møte, at du faktisk er forberedt på å møte Gud. Før du kommer til møte, det er ikke predikanten som skal forberede deg, eller musikken. Det er noe med det at du har gjort forarbeidet. Du har vært sammen med Jesus, og du har en forventning. Og det er sånn, jeg husker når jeg var nyfrelst, så var jeg veldig på det. At jeg husker, jeg ba jo lenge før jeg kom til møte. Så ba jeg, å Gud, må du vise meg noe, må du bruke meg, må du la ting skje. Altså det var sånn, ingen fortalte meg at jeg skulle gjøre det, men det var bare noe i meg som var der sånn at det... Så før jeg kom inn på møtelokalet, så hadde jeg allerede stoppet en 2-3 ganger underveis. Jeg måtte prise Gud, jeg var så glad. Og jeg måtte be enda litt ekstra, så jeg var jo så klar når jeg kom inn, så var jeg klar når ordet kom. Så var jorda klar. Sånn at dette kunne synke ned i meg og gjøre det som var meningen. Ikke sant? Det er noe med dette her. Og jeg tenker det, sånn som nå, så er jeg i en sånn fase at jeg er jo i en litt annen fase selvfølgelig i kristenlivet. Og det er sånn, jeg er ikke sånn at jeg sitter og forbereder meg timesvis før et møte. Det gjør jeg i dagene og månedene og ukene fordi jeg fyller meg med Guds ord. Men så er det noe med det der med å sette seg til sies og faktisk... avlyse alle ting for å forberede seg på noe. Og veldig ofte nå, jeg skal ikke tale om det, men jeg bare tar det fordi det er noe som på en måte bare plutselig er oppe i hodet mitt i tanken, så jeg bare må dele det. Kanskje det er en her som trenger det. Veldig ofte nå så opplever jeg at Gud kaller meg til faste. Han kaller meg til å gå til sies og sette av, og da er jeg frem med kalenderen og sier, ja, men det har jeg ikke tid til. Det passer jo ikke det, for jeg skal på middag der, skal jeg snakke med den, det passer jo ikke. Gud liksom, jeg viser liksom kalenderen min, og det går jo ikke. Hvordan skal jeg liksom, tenke hva folk sier hvis jeg kommer i selskapet, og jeg sier at jeg ikke skal ha mat, eller også tenke, hva tenker han, og hva tenker den, og hva tenker den. Men så er det noe med det at det finnes forskjellige måter å faste på, det er jo en ting. Og det er ikke alltid at man skal inn i en sånn 40-dagers vannfaste hvor man ikke spiser. Altså i dag, så det verste du kan få folk til å gjøre, i hvert fall yngre mennesker, er å faste fra internett og Facebook. Det er verre enn å ikke spise. Men det er noe med dette med at Gud setter oss til sies for å forberede oss på å ta imot ifra ham. Og jeg opplever det mange ganger at de sterkeste tingene er når jeg har satt ting til sies. For eksempel hvis det er en konferanse, hvis det er møter, så legger ikke jeg inn en masse andre avtaler, at jeg da skal innom han og den og ditt og datt.
At jeg, ja, nå skal jeg på det der, og skal jeg de, og som jeg husker på det, at nå jo da søskebarnet mitt der, så da må jeg innom der. Jeg gjør ikke det. Da setter jeg til sies, og så forbereder jeg meg. Jeg har ikke sånn at, åh, jeg rekker akkurat, selvfølgelig folk som jobber, jeg forstår den da. Men det ikke sånn at, ja, nå, hvis jeg rekker, og så rekker jeg nyhetene akkurat mellom der, sånn. Jeg ikke der. Jeg ønsker å forberede meg, og jeg vil bare legge det på en måte litt. Hvis ikke du har tenkt i de baner, så begynn å forberede deg på det Gud skal gjøre. Nå før du kommer til møte, si Herre, vil du gi meg et ord og gi til den personen på det bakerste benken? Vil du gi meg noe som jeg kan oppmuntre med? Vil du gi meg noe sånn at når jeg tar folk i handen eller gir en klem, så berører du hjertene? Ikke sånn, der, og jeg må ha, ja, jeg må ha. Vi vet at vi må ha. Men vil du gi meg noe å gi? Ikke sant? Den her er, for at alt Guds folk skal være til velsignelse. Jeg husker når jeg var nyfrelst, og i den menigheten jeg var i, så hadde du herlige brødre og søstre som kunne det her. Så når det kom, så de hadde et ord, de hadde et skriftsted, de hadde kanskje en sånn der liten sånn lapp, ikke sant, som de hadde tatt av disse mannakorna, og så ga de det i handa mi, og jeg var nesten sånn, jeg tenkte, det er et ord fra Gud. Og jeg la det inn i Bibelen min, og jeg så på det, og jeg tenkte, åh. Jeg ventet ikke på at predikanten skulle gi meg mat. Jeg forventet at hele Guds folk skulle være i bevegelse, sant? Og det var så sterkt å se. Og noen ganger, vet du, så kom de og puttet kanskje en femtelapp i handen min. Og det var akkurat det jeg trengte til brød og melk den dagen. Og det var liksom sånn. Folk som hører fra Gud, og jeg lengter etter at vi enda mer skal være sånn, da. At vi er forberedte til å bare kaste alle våre gaver på bordet og si, bruk det, Jesus. Og i dag så er det så mange mennesker som er så redde for å bruke gavene sine. Tenk om det er feil. Tenk om jeg gjør noe gærent. Tenk om. Jeg kan ikke. Og så er det kanskje noen som har vært uviselige og sagt liksom at, nei, det lærer deg bare ikke fra Gud. Og så har du, jeg husker jeg lengtet etter å få tydningens nådegave. For jeg tenkte, Gud, jeg ønsker å tale på dine vegne. Jeg ønsker så inderlig å tale og være et rør da, for å formidle noe inn i menneskers liv. Og jeg husker at jeg ba, og jeg tenkte, åh, og jeg ventet jo fordi at jeg hadde hørt, liksom, noen sa at det var sånn, og noen sa det var sånn. Jeg hørte jo så mye rare oppskrifter, så jeg ventet jo på at jeg skulle få en eller annen oppskrift på det her. Og etter hvert så turte jeg å satse, jeg prøvde meg da. Det var en dame som kom med en hilsen, det var vi bare tre stykker som satt der, og så ba vi for tredje mann, og så kommer hun med en hilsen med tungetale, og nærmest da krever at jeg skal tyde da. Og jeg tenker, ja, jeg får jo bare hoppe til. Så jeg tok sjansen, jeg hoppet til og tenkte, Gud, bruk meg. Og de ordene jeg kom med, de jeg husker, de var ikke av meg selv, altså. Det var det ikke. Men hun da, som hadde gått litt lengre enn meg, hun sa, det var ikke av Gud. Sånn må du ikke finne på å si ting. Du må jo skjønne ditt og datt. Så kritiserte hun meg for måten jeg hadde formidlet det på. Jeg var jo helt ny. Jeg visste jo ikke, jeg bare kastet meg ut. Jeg tenkte, ja, vi stoler på Jesus. Og det skapte en sånn frykt i meg, som gjorde at jeg gikk 14 år før jeg tørte å tyde. 14 år på grunn av at noen ikke tenkte seg om, og fordi jeg var fersk og ny, og var redd for å gjøre noe feil, at jeg gjorde det ikke i det hele tatt. Og sånn er det, jeg ser det, jeg møter det igjen og igjen, det er mennesker som har gaver som ligger nede, fordi at de kanskje har vært uheldige og vært sammen med mennesker som ikke har tenkt seg om, som kanskje i beste mening har kommentert, men det har blitt feil. Og jeg ønsker så inderlig at det skal være sånn i Guds forsamling, uansett hvor du er, at mennesker er frie til å komme med det de har, og så er vi frie til å ta det imot, for vi må ha visdommen til å ta det imot, eller la det være. Det er ikke alltid at alt er ifra Gud, men så lenge det er til oppmuntring, formaning og trøst, så er det noe som er godt, og da sier du, Gud velsigner deg, tusen takk. Og så lar du folk få lov til å gå og gjøre det de er gode på, det som Jesus har lagt der. Og det er noe med det her med, vi må igjen tørre å tro at Gud bruker oss.
tro at det som vi hadde en gang den gang da, det ikke borte. Og at Gud ønsker igjen å få det opp og ut. At vi må tørre å gjøre igjen. Vi må tørre. Og så ser du nye mennesker som på en måte, jeg hører mennesker som vettaskremte for å bli fylt med en hellig ånd. Tenk om jeg taler i tunger. Tenk om noen hører meg. Tenk om jeg blir sånn at jeg hyler og skriker. Tenk om jeg blir sånn at jeg faller over ende. Tenk om. Og jeg skal i hvert fall ha kontroll. Og så forsøker man å ha kontroll på det Gud gjør. Men du kan ikke ha kontroll på han. Det er jo han som er Herre. Er du død med Kristus, så er det han som skal få vilja si. Og han trenger faktisk at vi tør å gjøre disse tingene selv om vi er redde. Og jeg tenkte, jeg kunne tatt det skrift, jeg kunne lest om det og det og det og det. For Bibelen er full av mennesker som gjorde ting selv om de var redde. Så det jeg landet på var Ester. Dronning Ester. Og egentlig, jeg kunne jo tatt Maria, Jesu mor, jeg kunne tatt menn som ikke turte, men som gjorde allikevel. Jeg kunne tatt alle slags menn, men det, jeg må jo bare ta noe. Jeg kan jo ikke lese hele Bibelen, for det tar jo tid. Dronning Ester, hun hadde det jo så komfortabelt. Hun var jo midt i Guds vilje, har du tenkt over det? Altså, hun var jo da blitt ført inn, altså ble jo bortført da. Det var jo ikke hun som ønsket å være i, liksom, å bo i slottet hos kongen. Hun var ikke den som ønsket å være en del av hans kone, hans harem, eller hva du kaller det for noe. Det var ikke hennes ønske, men det var Guds plan. For Gud hadde en hensikt med livet hennes som ikke hun visste på det tidspunktet. Så hun var jo der blant folka, og hun ble jo da forberedt for hun skulle inn for kongen, og etter hvert så fikk hun jo kongens favør, og hun hadde jo favorittsete. Hun hadde kongens favør, hun hadde liksom, alt var perfekt, alt var fint, hun hadde blitt salva, hun hadde blitt innsatt med alt, hun hadde de fine klærne, hun hadde posisjon, hun hadde absolutt alt, alt var perfekt, og så kommer dette her. At hun må gjøre noe som kan risikere hele hennes posisjon totalt. Egentlig hele hennes liv. Men hun hadde det jo så komfortabelt. Hun var jo Guds plan, var det ikke det? Hun var jo Guds vilje. Gud hadde plassert deg der. Og så kommer da Mordecai med denne beskjeden, som gir beskjed om at, vet du hva, du må handle. Ja, men jeg tør ikke, jeg dør. Jeg kommer til å dø. Det er farlig. Vet du ikke hvor farlig det er for meg, Mordecai? Vet du ikke det? Jeg kan jo ikke gjøre disse tingene. Altså, dette var jo ganske ekstremt. Fordi at saken var jo det at det å gå fram for kongen uten å ha blitt invitert, det var ensbetydende med at hvis ikke han rakte ut setteret og sa at du fikk lov å komme, så var du død. Det var liksom ikke noe. Her sånn, så hvis vi gjør noe, hvis vi er redde, så er det det at vi taper kanskje litt grann vi føler. Det var litt ekstra. Men i hvert fall da, jeg kan jo ikke lese hele, så jeg bare gir deg bruddstykkene. Men i kapittel 4, skal vi se hvor vi skal begynne her. Det er veldig mye som skjer der. Jeg anbefaler deg, hvis ikke du har lest om dronning Ester og det som Gud brukte henne til, så bør du virkelig kose deg med den historien og se et menneske med tro. Skal vi se. Ja. Vi tar fra vers 12, vi. Bare sånn for å få en sammenheng her. Da Mordecai, altså det var onkeren hennes, etter hva jeg kan forstå, var det ikke det? Ja. Da han fikk høre hva Ester hadde sagt, sa han at de skulle gi Ester dette svaret. Du må ikke tenke at du alene av alle jøder skal slippe unna, fordi du er i kongens hus. For om du tier stille i denne tid, så vil det nok komme befrielse og redning for jødene fra et annet sted. Men du og din fars hus skal omkomme. Og hvem vet om det ikke er nettopp for en tid som denne at du har fått dronningverdigheten. Og da sier jeg,
Så da sa Ester at de skulle gi Mordekai dette svaret. Gå av sted og få samle alle jødene som finnes i Susan. Hold en faste for min skyld, så dere hverken eter eller drikker noe i 3 døgn, natt eller dag. Jeg og mine unge piker vil også faste på samme måte. Og så vil jeg gå inn til kongen, enda det ikke stemmer med loven. Så sier jeg, skal jeg da omkomme, så får jeg omkomme. Og Mordekai gikk bort og gjorde alt det som Ester hadde pålagt ham. Vi snakker jo ikke her om at vi skal, liksom, vi skal ikke redde et helt folk, men noen ganger så skal du redde én sjel. Og én sjel er mer verdt, det vet vi, hvor stor fest det er i himmelen når én sjel kommer til Jesus. Når én sjel blir forløst ifra sykdom, ifra depresjoner, ifra angst, i alle disse tingene. Og kanskje han sier til deg, du skal ta den telefonen. Du skal komme med bud. Det er du som skal legge hendene på. Ja, nei, det går ikke. Nei, tenk for at det, tenk den personen, og tenk. Og så er man redd. Det kan hende, det er for en tid som denne, at du har plassert akkurat her, denne dagen, for å forløse et annet menneske. Kanskje det er du, og ikke jeg. Ja, men noen andre kan gjøre det. Nei, du. Du er satt til å gjøre det. Du er utvalgt til det. Jeg kan godt gjøre det, men det blir ikke det samme. Hvis Gud har kalt deg. Og tror du hun var redd? Jeg er helt sikker på at hun var kjemperedd. Hun visste hva som stod på spill. Og det var ikke bare stolthet og menneskefrykt og sånne ting det handlet om. Det her var mye, mye større ting. Det var snakk om å redde sjeler for evigheten. Her i Mosjøen er det sjeler som venter på at vi skal slutte å være redde. Han venter på, den hellige ånd venter på at vi skal si, hjelp meg. For det står det i et løfte, står det skal få kraft i den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vittne, det er et løfte fra himmelen. Ja, men jeg tør ikke ha noe med denne hellige ånden å gjøre, for han er så skummel. Jeg har jo sett disse folka. Å, de er jo gale alle sammen. Ja, og så? Og så? Har du sett folk på en fotballkamp? Vi er ikke i nærheten engang. Det hender noen ganger mannen min, han ser på fotball, sant? Ikke sånn hele tiden, for han er liksom blitt, han har blitt så frelst at han har ikke tid til det heller. Men det hender at den der TV-en den står oppå der. Og jeg kikker på disse folka her på tribunen. Og jeg tenker, dere er jo helt, de maler seg i ansiktene, de kler seg ut. Voksne mannfolk flyr på banen med rumpa bar. Og er det seier, så er det det er jo hyl, det er liksom ikke sånn, ja, halleluja. Det er liksom, det er vræl, og det er brøl, og det er menn, og det er kvinner. Og så kommer vi da med vår lille, halleluja. Og alle bare, åh, du er fanatisk. Det er jo snudd på hodet. Det er jo vi som burde være begeistret. Vi er jo på seierslaget, vi har jo vært på vinnerlaget hele tiden. Ja, men jeg kan jo støte noen. Nei, du kan ikke det. Folk er bare sjalu når du er glad, skjønner du. De skulle ønske de hadde den samme. Akkurat det samme. Skulle ønske. Jeg husker det var ei lita terte, nydelig sånn lita terte. Som, altså, hun er jo voksen da, hun er eldre enn meg, men hun er så lite sånn. Og alltid bli. Konstant bli. Hun er altså så vidunderlig herlig, det menneske. Og hun flytter så på godt. Det sier liksom, ja, det ordner seg. Det ordner seg, sier hun. Og folk har bare sluttet å si det der, det ordner seg. Du er jo så bli. Ja, jeg blir. Jeg må ikke være så bli. Ja, men jeg er jo det, jeg kan ikke noe for det, jeg er bare glad. Ja, men, nei, jeg er så irritert, de knurrer nesten. Må ikke være så bli. Altså, hvis jeg skal få kritikk for å være bli, så kan jeg kritisere alt de vil. Men det er noe med det at, som jeg snakket, jeg går liksom om dette her med gledens olje og dette her, det gjør deg litt sånn glad. Og når du blir sånn veldig glad, så er det ikke alltid at du har tatt med deg hjernen. Det hender det kommer litt
ut av truten som du kanskje ikke hadde tenkt. Og når du blir salvet med den hellige ånd og med gledens olje, så kan du si, du mister noen hemninger. Og du vet når vi trenger å miste noen hemninger. Vi trenger å miste hemninger. Vi er alt for redde. For Gud har lyst til å bruke hver eneste en av oss. Og han har lyst, og han har sagt, liksom, jeg skjønner at ikke du klarer det. Jeg skjønner det. Fordi du lever i en verden. Men jeg har løsningen. Du kan få kraft i det den hellige ånd kommer over deg. Jeg har et menneske, jeg skal på en måte, ikke det at jeg skal anonymisere, men her likevel så er det jo, ja, jeg har liksom ikke, jeg har ikke lyst til å bare bluffe ut med navn, det handler med det, men jeg har lyst til å fortelle hennes historie. Jeg møtte dette mennesket for en god tid tilbake, og hun hadde bare hørt om meg. Og det hun hadde hørt, det var det at det er hun der i Helligånds. Hun som alltid flyr og bare er full i den hellige ånd, og bare flirer og ler og er litt... Ja, det hender jeg verre enn jeg er her da. Nå er jeg ansett som en ganske sindig predikant, det er ikke alltid jeg er det. Men i hvert fall, for jeg elsker Jesus, og når han velger å bare duppe meg i gryta, så sier jeg vær så god. Og da, ja. Men uansett da, så hadde hørt om meg. For jeg var på en konferanse sørpå, hvor fra torsdag til mandag så sto jeg stort sett ikke på beina mine. Sånn jant over. Den hellige ånd var så kraftig, og jeg ble så overrasket og alt mulig rart. Og mannen hennes var der. Så han fortalte om hun der. Jeg tror ikke han nesten husker navnet mitt engang. Det var hun der som alltid var på en snur. Så hun var jo vettaskremt for meg. Så han sier, kom vi skal høre, skal vi reise og høre Solfrid preken? Nei. Etter hvert så kom han da, og satt på bakerste rad. Helt bakerste. Og når jeg begynte så vidt, begynte å kjenne litt i den hellige ånd, så gikk jeg ut. Og så kom jeg inn igjen, så satt jeg. Og satt bare og sånn, og skulle da. Du rører meg ikke, liksom. Men jeg tenkte, bare. Men det som var greia var at hun var så redd. For du hadde opplevd så mye galskap, og så mye uviselighet, og så mye forskjellige ting og tang, og hun hadde sine personlige sår. Og det, når den hellige ånd kommer, så mister du kontrollen. Da er det han som har kontroll, og det er det folk er redd for. Og for henne så var det så skremmende at det skulle være en dimensjon hvor det var mulig at hun ikke hadde kontroll. Så ergo, så etter hvert da, så begynte jeg å komme på noen av møtene, satt fortsatt bakerst, fortsatt å gå ut til stadighet. Jeg tenkte, for bare la være i fred. For du kan ikke bare fly etter folk som er redde. Det går ikke det. Men det var ikke meg hun var redd for, men hun var redd for det jeg var bærer av. Sant? Hun var redd for den hellige ånd. Og så, lang historie, så dette foregikk over flere måneder, men hun klarte ikke å holde seg unna. For hun kjente at hun trengte det. Hun hadde så mye angst. Hun var altså så sosial angst. Og alt mulig. Alt var bare massivt. Så hun måtte gå på masse medisiner. Men det var noe i henne som dro, for hun visste, jeg trenger noe mer. Jeg trenger kraft. Jeg trenger det. Og så på et tidspunkt, så var jeg i Ballangen. Det er flere av oss som er stadig i Ballangen og har, ja, det er fire ganger i året vi har konferanse i Ballangen, og Ballangen er et veldig spesielt sted. Gud har noen planer der. Og de som kommer, de er ledet dit av Gud. Mange, de sier de skal dit, men det er kun de som virkelig overgir seg og tør som kommer, og da berører Gud dem så kraftig. Men i hvert fall, Hun dro, hun var så vettaskremt. Hun måtte på fly, hun var vettaskremt for å fly. Men hun dro selv om hun var redd. Hun var så redd at hun satt bare og bare
bare blåste i nesa og klarte nesten ikke, fikk ikke med seg flyturen omtrent, og kom dit og kom til lokalet og var fortsatt redd. Og gjennom møtene fredag kveld, lørdag, og ut på, helt ut på lørdag kveld en eller annen gang, så våger hun å komme ut på siden, så kommer hun. Så kommer hun og stiller hun seg opp. Da har de fleste gått, og så stiller hun seg opp. Ok, greit. Så står hun foran meg. Og jeg tenker, for en ære. For en ære at et menneske våger, når du er så redd, å gå allikevel. Og jeg sto der med, og så sto jeg bare sammen med, og hun var så redd at det gjorde fysisk vondt. Men hun gjorde det allikevel. Så jeg sto meg borte i et par timer. Jeg bare sto der. Og bare holdt hendene hennes. Ikke noe puffing og buffing og duffing og masse greier. Jeg bare sto der. Og hun lot meg stå. Og jeg ble jo sliten i beina, men du verden. Det å kunne stå med et menneske som tør å gjøre det selv om hun er redd. Og gjennom den biten der sånn, så ble det sånn at altså, hun falt ikke over henne. Det var ikke noen svære manifestasjoner. Det var ikke noe sånn greie. Etter hvert så ble jeg såpass sliten at hun satte seg ned på kne liksom, men det var bare helt naturlig at hun kjente at nei, nå setter jeg meg på kne. Neste runde så er jeg på et møte et annet sted med flere andre, og så får jeg en melding der jeg er borte, så plutselig så får jeg en melding midt på natta. Solfrid, jeg må bare fortelle deg. Jeg synes ikke den hellige ånd er så fader lenger. Men når hun da kom igjen, ikke sant, når jeg da møtte henne igjen, så var vi igjen i ballangen. Og da var det, hun syntes ikke han var så skummel, men hun var fortsatt redd. Og da kommer igjen fredag kveld, og hun er frem og tilbake. Lørdag på dagen kommer, og så kommer lørdag kveld. Og så er jeg bakerst i lokalet, så kommer mannen min, og så vinker han på meg. Det hadde vært forbønn og alt mulig rart. Så er det bakerst, det er en sånn gang bakom der. Så vinker han på meg og sier, Solfrid, nå må du komme. Og så kom jeg bak der, og jeg visste du var det, men jeg tenker altså, det må ha invitasjon. Du kan ikke bare presse deg på mennesker som kjemper. Og når jeg så henne, hun sto altså med hendene sånn, og de rista på en sånn måte, altså ikke sånn helligåndsristing, det var ren skrekk. Hun var så redd, angsten reiv og sleit i henne så ekstremt mye. Og de øya glemmer jeg aldri. De var så fylt av redsel. Men hun så på meg, og hun sto sånn og så på meg og sa, Solfrid, jeg kan ikke ha denne angsten, men jeg må. Jeg er så redd, men jeg må. Og det er noe med dette her, den dype respekten jeg har for dette mennesket. Altså, hun er ikke den eneste, men jeg bruker henne nå som en... Altså, dette at hun gjorde det selv om hun var redd. Selv om hun var redd for å fly, selv om hun var redd for det som foregikk, selv om hun var redd, så gjorde hun det likevel. Og det er noe så utrolig sterkt med mennesker som står på kanten og tør å hoppe selv om de er redde. Ja, kanskje det ikke er akkurat det du står i. Kanskje det bare er at du ikke tør å ringe til naboen eller fortelle om Jesus eller et eller annet sånt. Det er ikke bare, for det er kjempestort. Jeg synes det er kjempeskummelt det å gå bort til folk og snakke om Jesus. Men det handler om at vi må likevel gjøre disse tingene, for selv om vi er redde. Og hun her er et sånt kjempeeksempel på meg på det at for hun var så redd, for hun visste det. Hvis den hellige ånd fikk tak i henne, så ville det forandre livet hennes. Og det var skummelt selvfølgelig. Og det ville få konsekvenser for alle ting, fordi at hun visste at da ville Jesus få kontroll. Og jeg sto der og bare holdt hendene hennes forsiktig. Og så bare påkalte Jesu navn. For det er bare Jesus som kan berøre mennesker og forandre. Og vi sto ikke sånn kjempelenge, jeg vet ikke hvor lenge det var. Så kommer den hellige ånd, og så bare mykt, så bare legger han ham ned. Det er en overgivelse, det er ikke noe sånn der greie med det å falle, men det er en overgivelse av stolthet. Det er en overgivelse av bare falle i Jesu armer. Og bare la ham få lov til å bare overta. Så hun falt der, og jeg satt sammen med, og jeg satt og satt og satt og bare vokta, så ingen skulle forstyrre, og satt sammen med kjempelenge, og etter hvert så åpner jeg øya, og så spør jeg, går det bra?
Er det greit? Er det noe du trenger å spørre om? Fordi at det noen ganger så kan man bli ganske forvirret hvis sånne ting skjer. Og det som da videre skjedde var jo det at Gud fortsatte bare å fylle henne. Utover kvelden, uten at noen av oss tok igjen. Utover hele den natten. Hele søndag så gikk han bare og hun lo og hun gråt. Og lo og gråt. Og lo og gråt. Vi fikk stablet på fly på mandag, og hun lo og gråt. Ikke høyt. Og hun klarte liksom, hun skulle gå bortover, så gikk hun bortover sånn, og så bare plutselig, og vent litt nå. Og så gikk hun litt til, og så. Fordi at det var så kraftig gudsnærvær over den dama. Og når hun kom hjem, jeg fikk hun levert deg i armene på mandag, og han gråt jo av glede. Og hun var hjemme, og dette foregikk da helt fram til, hvertfall helt fram til fredag, at hun kom ut av denne tåka så noenlig at hun kunne begynne å... Dette en firebarnsmamma. Men hun la hendene på barna sine, og hodepinner forsvant, viruset forsvant. Guds kraft var så kraftig i den uka der, sånn som det aldri noensinne har vært. Hun var så overgitt, fordi at hun hadde turt å gå selv om hun var redd. Hun forberedte seg, hun hadde fått barnevakt til ungene sine, ikke sant? Hun hadde ordnet med ditten og datten alt, ordnet med medisiner. Hun hadde forberedt seg på å møte Jesus. Og det er som jeg sa her i begynnelsen, når vi kommer til møte, er du forberedt? Er du forberedt denne helgen for eksempel på at Jesus kanskje tar bare overtar fullstendig, og du ikke rekker Dagsrevyen? Ja, nei, men det går jo ikke. Ja, men jeg tror faktisk at vi må være litt sånn, være klare, fordi at Jesus, han ønsker å utruste sin menighet til å belyse og berøre mennesker rundt omkring. Vi må gjøre det selv om vi er redde. Selv om det er upraktisk, selv om vi har en posisjon, selv om vi er som kanskje som dronning Esther, at ja, men Gud har jo ført meg hit, skal jeg miste alt nå? Det er sånn som jeg pleier å fortelle at en gang i tiden så var jeg trodde i hvert fall selv da, at jeg var en sindig predikant. Jeg hadde alt på stell. Jeg hadde liksom riktig, jeg hadde klærne riktig, jeg hadde høye hæler, for det skulle man jo ha, det var jo stilig. Og jeg hadde liksom riktig sånn, jeg hadde da innledning, tre punkter, avslutning, og jeg hadde liksom, synes egentlig at jeg hadde så noenlunde orden i livet mitt. Og jeg var fylt med den hellige ånd, jeg talte i tunger, jeg var for syke, jeg levde ganske, jeg synes at Gud hadde plantet meg i en virkelig god posisjon. Og så plutselig så kommer han. Bam! Og jeg er som Bambi på isen. Armer og bein, alt. Helt. Og alt av min verdighet. Og min liksom... Det var jo vekk. Uansett, når hun kom og bare pekte på meg, så var jo jeg helt borte. Og jeg tenkte, kjære venn, jeg må ta meg sammen. Folk kommer jo aldri til å ta meg seriøst. Hver gang jeg prøvde å ta meg sammen, så kom Jesus. Og der var jo jeg. Og jeg tenkte, hva er vitsen med det? Men det handlet om noe med stolthet. Det handlet om noe med det å overgi seg totalt til Jesus, sånn at du tenker, ja, uansett. Så skal det ikke være mitt fine ytre, min stilige skinnjakke, eller hva den er for noe. Det skal ikke være min fasade, eller hvor flink jeg er til å preke, eller hvor mye jeg leser Bibelen, hvor mye jeg faster. Nei, det skal være at dette på innsida skal du merke. Det er det du skal merke. Du skal merke Guds nærvære. Ikke solfrid nærvære. Du skal kjenne at, oi, Jesus var på møte. Og jeg har fått mat. Jeg har blitt inspirert. Jeg kan gå ut. Jeg kan gjøre det han sier at jeg kan. Jeg kan gjøre det selv om jeg vet av skrem. For det står jeg skal få kraft i den hellige han kommer over meg. Så jeg kan gå. Og jeg er så redd at jeg nesten ikke jeg svimer av, men jeg gjør det likevel. Fordi han har kalt meg til å gjøre det. Jeg er salva. Han kan sende noen andre, men det er meg han skal bruke. Sant? Det er ikke meningen kanskje at du skal vinne hele verden, men kanskje du skal vinne en sjel. En sjel er mer verdt. For Jesus.
Kanskje det ett menneske som trenger at du kommer med ett forløsende ord, og så bare forsvinner kreften, bare buff. Fordi Gud har bestemt, nei, jeg skal bruke den personen. Jeg skal ikke bruke Solfrid i dag. Det er ikke konkurranse om hvem som bruker hva. Ja, vet, å ja, men det var jeg som la handa på, altså. Vi var fire stykker rundt der, men jeg hadde handa på rette sted. Så det var min bønn. Ja. Og ja, da jeg har hørt, og jeg har sett, og jeg har tenkt, og jeg, også, jeg skal bare innrømme det, så jeg har vært der også. Ja. Jeg tenkte liksom, men det er ikke oss. Amen. Takk, Jesus. Halleluja. Det er bare Jesus. Det er han vi vil ha. Det er derfor vi går på møte etter møte etter møte etter møte, sultne på Gud, sultne på Gud, og så kommer vi og så bare, ja, men liksom, vi er der. Men jeg tror det at hvis vi kommer så ferdig forberedt, som vi kan klare, jeg skjønner jo det, ikke sant? Altså middag, barn, mann, ekte, altså alt dette, jeg skjønner det, men noe med det å være forberedt i ånd, sant? Du vet du skal, la oss si, du vet du skal på konferanse om 14 dager, begynn å be, Gud forbered meg, gjør det sånn at jeg er godt jordsmann, sånn at når ordet kommer så faller det i god jord, og så bygger det meg, så når du da kommer på møte, så har Jesus allerede forberedt et dekket bord. Og når du da kommer, så trenger du ikke liksom å hause deg opp. Jeg tror. Du har allerede troens opphavsmann vært der, og miraklet ditt ligger der, og det bare forløses uten at det, men ja, hver var det så enkelt. Det er jo Jesus. Vi går bare i fotsporet til Jesus. Jeg tror det. Ja, jeg tror at Gud bruker mennesker og gaver og ikke sant, musikalsk og alt dette her. Men jeg tror det at det er flere som også har sagt det, og jeg er enig med dem, det at det er slutt på den tiden hvor du bare skal få mat ifra prekestolen. Det er slutt på det. Nå er det meningen at Guds folk skal få lov til å flyte i det de er født til. Det de er skapt til. Det er sånn, jeg vet ikke om dere kjenner det, Daniel Kolenda, arvtageren etter Reinhard Bonke. En aldeles nydelig mann, forkynnermessig og ellers. Og han sier at det er mange som kommer til han og sier at, ja, hva er du? Er du evangelist? Er du profet? Er du apostel? Er du, altså disse titlene, disse evinnelige titlene, vi prøver å putte mennesker i bås hele veien for å forstå oss på hva er du? Jeg vil ikke tro hvor mange hatter de har puttet på meg, jeg har så mange hatter. Men Daniel Kolenda, han sier, han skriver i den siste boka som har kommet ut nå på norsk, og så skriver han det. Han sier, jeg er bare en bærer av Guds nærvær. Ja, takk Jesus. Og tenk om vi kunne droppe alle disse titlene, og forstå at vi er bærere. Vi er som esle, som er som bar Jesus inn. Vi er bare bærere av hans nærvær til et døende folk. Vi er bærere av lyset i en mørk verden. Vi er bærere av glede der hvor sorgen og smertene råder. Vi er bærere av svaret, av løsningen på alle ting. Alle disse titlene, ja da, jeg vet de står i Bibelen. Men det er bare for at disse såkalt høye titlene, det er meningen at de skal være under for å løfte. Det er ikke meningen at folket skal løfte predikanten, det er meningen at predikanten skal løfte folket over sin egen tjeneste. Og løfte dem opp til Jesus, og ikke til seg selv. Du kan høre på Solfrid så mye du vil, men du blir aldri mett. For det er kun én som kan mette. Det er kun én som kan dekke og tilfredsstille det enorme behovet som finnes på innsida. Det er kun én kilde. Alle mine kilder er i ham. I Jesus. Han er kilden. Han er den som alltid, alltid, alltid har nok. Vil aldri bli tomt. Det er sånn, vi ba i går, og så hørte jeg sånn herlig, ikke sant? Så hørte jeg en utømmelig kilde. En utømmelig kilde.
en utømmelig kilde. Jeg hørte det igjen og igjen. Det ble hvisket i hengivenhet til Jesus. En utømmelig kilde. Men jeg tenker, hvis du tenkte å være her med denne helgen, be Jesus om å forberede deg til å ta imot hans ord på en sånn måte. Ikke mine ord, men det han legger ned i din ånd. Sånn at det får lov til å produsere det du ber om. Sånn at det bønnesvaret, om det et mirakel, om det hva som helst, jeg vet ikke hva det det bare du og Jesus som vet hva du trenger. Og ergo så tenker jeg det at vi må være god jord, og vi må gjøre det selv om vi redde. Men det ingenting å bare gi bort et bibelvers, sier noen. Jo, faktisk kan det være ganske. Det å gå bort til noen som ser ut som de har en perfekt tilværelse, og si det at, å komme med et ord fra himmelen, det jo kjempeskummelt. Til og med jeg synes det skummelt. Det greit når jeg står her, for da er det meningen jeg skal gjøre det, liksom. Men det ute på gata, altså her tenker jo alle, ja, Solfrid har sikkert masse. Og det jo sånn, Id forteller en historie, jeg tar meg den friheten og og gjengi den, for hun forteller den veldig godt selv, men hun forteller hva et sted hun var også. Og Ida er jo også veldig til at hun er utrolig dyktig på å betjene mennesker på alle vis. Men i hvert fall så var det et sted så var det sånn, Id tenkte at nå skal jeg bare be mens vi venter på Solfrid. Så det var et menneske som satt da i bønnekø, ikke sant? Og jeg var jo da opptatt, for jeg tar den tiden jeg trenger. Jeg går ikke på klokka og sier, nei, nå har jeg bedt for deg 3 sekunder, så nå går jeg videre. Jeg ber til jeg kjenner at det nå, ikke sant? Og de satt jo der og ventet da. Eller ikke ventet, jeg satt jo ikke og ventet. Hun bare sa, ja, kan jeg be for deg mens du venter på Solfrid? Ja, ja, greit det. Ja. Og jeg er jo da opptatt, og så hører jo jeg noen glade jubelhyl ved siden av meg. Så jeg må jo se da, hva er det som skjer? Og hun som sitter da i denne stolen, da, hun har jo noen svære pinntallerkener av noen øyne, bare, blodproppen for, blodproppen for! Og Id, vet du, er like for det, bare, ja! Ja! Så det er noe med, Gud bruker jo akkurat hvem han vil, han bruker oss. Så det å sitte og vente på Solfrid, ja, kanskje, hvis Jesus har sagt det, men det kan fort bare være en 3-åring som kommer bort til deg og bare hilser på deg, og så er det løst. Det kan være Gud bruker hvem han vil. Sett troen din til ham. Til ham. Og så vil han bruke deg. Han vil bruke deg. Og det er så mange her, jeg så det i går, at mange av dere blir så sterkt brukt av Gud, men jeg skal bare fortelle deg en ting. Det er så mye mer. Det er så mye mer. Du kan få lov å strekke deg ut og si, jeg må ha mer. Jeg må ha mer, bruk meg mer, Jesus. Jeg har vettaskrent, men han ikke har vært. Men jeg må bare. Fordi jeg vet, jeg kjenner at det drar i meg, at jeg ønsker å ta opp igjen de gamle nådegavene og bruke dem igjen til din ære, Jesus. Jeg ønsker å berøre mennesker med de gavene du har gitt meg. Jeg ønsker å være den som du har kalt meg til å være. Jeg ønsker å tilgi de menneskene som holdt meg nede og reise meg. Det er jo en så... Jeg har ingen anelse hvordan jeg skal avslutte det her. Jeg bare kjenner liksom... Hvordan hans nærvær er så mykt. Det finnes ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Om du har vært ulydig og ikke brukt det, legg det fra deg. For det er ny nåde. Det er ny kraft. Alltid ny. Det er en betingelsesløs kjærlighet som sier, reis deg, prøv igjen. Gå en gang til. Ja, men jeg er redd. Jeg holder handa di. Jeg skal aldri slippe deg. Jeg skal aldri forlate deg. Om du går igjennom dødsskyggens dal, så er jeg med deg. Min kjepp og min stav trøster deg. Jeg skal gå igjennom alle ting med deg. Hvis du bare våger å gi meg handa di, så går vi. Det er handa hans du skal ha. Elsker å peke på Jesus. Jeg orker ikke 8 punkter til ditt og 19 punkter til datt. Jeg vil bare ha Jesus. Jeg vil bare ha Jesus. Og du er en gave.
Du er en gave inn i din familie. Du er en gave inn i nabolaget. Du er en gave. Jesus har plassert deg der. For å berøre bare med ditt vesen. Og hvis du hadde visst hvordan han så på deg. Kanskje godt vi ikke vet det noen gang. Han ser på deg og fryder seg. Det står at han fryder seg med jubelrop. Gud er ikke stille. Det står i en oversettelse, så jeg husker ikke ordrett, men det står noe om at Gud danser rundt sin egen akse av glede og fryd når han ser på deg. Det er din Gud. Han er ikke en sinna gubbe som sier vir. Han er ikke det. For Gud er god. Han er kjærlighet, står det. Hans navn, han er kjærlighet, og i kjærligheten finnes det ikke noe ondskap. Han er fullkomment god, han er bare god, og hans godhet og hans rettferdighet, den tar aldri slutt. Vi skylder på ham for alt mulig tull og tøys. Nei da, det er folk som gjør tull og tøys, ikke Gud. Han er god, og han er nådig, og han holder ut med oss. Han har holdt ut med oss, og han skal bære oss helt hjem og inn i evigheten. Amen. Amen. Nå kan dere få lov å stå litt i sympati med meg, så skal vi be sammen. Så ser vi hva Jesus gjør. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jesus. Takk, Jesus. Halleluja. Halleluja. Henvend deg til Jesus. Ikke hør på meg. Bare se hva han gjør.